Hei og velkommen til Økonominyhetene. I dag skal vi ha teknisk analyse av Statoil, PGS og Hurtigruten. Men aller først skal vi se litt på Oslo Børs, som ligger i det positive territoriet i dag. Ja, vi kan begynne med å si at det er en grei dag. Altså, Oslo Børs jo opp som 0,8%, i underkant av prosent altså. Og det samme ser vi også rundt omkring i Europa, at det er de viktigste indeksene, de viktigste børsene, er opp som rundt 1%. Slik at det er liksom det viktigste. Ellers er det en ganske kjedelig dag på Oslo Børs. Det er sånn, ikke noen sånn superhøy omsetning, og av de store tunge aksjene så er det selvfølgelig da noen som går bra. Vi har fem aksjer, og blant de store som faller, det er DNO. DNB Nord faller litt, det er pluss minus null. Golden Ocean er ned, her er jo stadig fallende fraktrater. Der kom det jo også en negativ analyse fra Danske Bank, som startet med å si ikke kjøp den. Ja, det var overraskende. Men de ratene som har vært med de siste, så er ikke det så veldig rart. Ellers har du Sevan som også faller litt tilbake. Så det er vel de viktigste aksjene, de som er på minuslista. Ellers så er det som sagt en ålreit dag for de andre aksjene på hovedlista. Mens Statoil ligger som pluss minus null, rundt 137 kroner. Oljeprisen kan vi ta med, den er i underkant av 92 dollar. Den ligger stort sett over 92 dollar i hele dag, litt under nå. Slik at en høy oljepris, det skal jo da være et bra tegn for Oslo Børs. Men det at den trekker litt tilbake, det har ikke mye å si så lenge den ligger såpass høyt som den gjør. Godt over 90 dollar. Ellers så kan vi jo nevne et par andre aksjer. Ser du på vinnerlista, så har vi et selskap som er høyt oppe. Petrolia Drilling, heter Petrolia ASA nå, etter dagens ekstraordinære generalforsamling. Får de ny ticker også, eller er ikke det avklart? Ja, si det. Ja, PDR i dag. Nå skal de drive med petroleum. De skal drive med shipping, de skal drive med offshore, de skal drive med transport, industri, handel, finansiell virksomhet. Slik at noe du ikke har nevnt nå? Seismikk? Seismikk, ja, det er offshore. Det er offshore, ja. Så det tror jeg dekkes av det. I tillegg sikkert til drilling. Men hva det betyr sånn i praksis, det er ikke godt å si enda. Men det som virker sånn, det er at ikke markedet helt, eller investorene ikke helt har skjønt hva som foregår, fordi de sender jo aksjen opp 20%. Og det kan ikke være at de skifter navn, eller fordi de skal utvide virksomheten sin til å omfatte andre typer virksomheter. Og det kan ikke være at det er endringer i aksjekapitalen, fordi at verdiene er de samme i selskapet. Ok, de setter ned aksjekapitalen med sånn i overkant av 500 millioner kroner til 4 millioner, men det er akkurat det samme antall aksjer. Og at de overfører verdiene fra aksjekapital til egenkapital som teknisk sett, det har heller ingen betydning, slik at verdiene i selskapet er det samme, men aksjen stiger da 20%. Slik at her er det kanskje noen som utnytter det, at det skjer ting som ikke markedet helt skjønner, og så forsøker man da å skape et inntrykk av at dette her er kjempegreie. Opp 20% i overkant av en krone, men i praksis har det ikke skjedd veldig mye nytt i det selskapet i dag. Nei, det har skjedd litt mer i skal vi se, Kvekk? I Questair, tenker du på? Ja. Ja, de har i hvert fall fått en anbefaling. Jeg så at Agili Securities gikk ut med en anbefaling på aksjen. Nå er det en sånn rundt i overkant av mellom 7 og 8 kroner. Mm-hmm. Og de tror at den aksjen skal i 14. Og så anbefaler de å legge en stopploss på, tror jeg, 7 kroner og 70 øre. Slik som for sikkerhets skyld. Men hvis den skal opp 50%, så kan det være et godt kjøp nå. Mm. Det har jo vært veldig høyt. Det var også et kjøp av et skifergassfelt fra Talisman, det kanadiske selskapet, hvor de fikk rimelig bra pris. Så hvis Questair har disse skifergassressursene som det er et stort spørsmål om de egentlig har, så ser det jo bra ut. Ok, altså da bidrar det sikkert også positivt. Burde trekke opp litt i alle fall. Ja. Mm. Ellers, vi kan jo nevne også da, altså det er jo en annen aksje som ligger også høyt på vinnerlisten, Bygma. Men det skal vi se helt bortifra. Altså den stiger 14% på en omsetning på 435 kroner, 15 handler. Slik at det skal ikke mer til å bevege noen små aksjer som Bygma for eksempel.